velkommen til ukas sending fra EM på TV. I dag kan vi by på dette. Dette nok de to lengste minutter disse gutta har hatt for lenge. Kom igjen! Jeg er litt sjef, og så er det også noen som sier hva jeg skal gjøre. Og... For 47. gang arrangerer Ullensaker Kisa idrettslag UKI-karusellen. Det er 6 løp i året, og Frogner-Jannen i Drøbak har også nylig hatt arrangement. For dem var det andre gang de stelte i stand til det store friidrettsstevnet. I dag er det nest siste løpet av UKI-karusellen i år. Hvordan er løpene til funksjonshemmede lagt opp? Der er det muligheter med forskjellige distanser. Noen vil løpe helst inne på banen og ha det litt flatt på grunn av sin funksjonshemning, mens andre gjerne tar en tur på veien eller i terrenget. Så vi prøver å tilpasse da løypene til det som passer for de enkelte. Trenger man å være med i idrettslag for å være med her? Nei da. I UKI-karusellen er alle hjertelig velkommen, om du er medlem i en forening eller om du ikke er det. Det er vel litt deltaker på veien i klasse for funksjonshemmede. Det gikk bra, og det gikk veldig fint i dag, ja. Det er toppers det. Veldig bra. Hvor mange dager i uka trener du? 3 dager, ja. Jeg husker ikke, ja. 3 dager, ja. Hva er mest gøy å være med på dette løpet her? For det er sånn karuselløp og for litt forskjellige sånne løpgreier og sånt. Har du vært med flere ganger i år? Jeg har vært med mange ganger. Hvordan gikk det i dag? Det gikk bra. Er du fornøyd med tiden i dag? Ja. Var det tungt å løpe i dag? Ja, jeg løp så fort. Jeg er så kjapp. Det var 312 som var første mann i morgen her. 312. Ja, bra! Det er Vebjørn Rønlinde. Vebjørn Rønlinde fra Bull, som var raskest. Var løpet av tung? Det er også veldig tungt, men det ble skitt i beina, men det gikk bra. Gjorde du det bedre enn forrige gang, tror jeg? Ja, jeg regner med det. Er du fornøyd med løpet ditt i dag? Kjempefornøyd. Det ser ut som vi har fått alle mål på gruppe 5-7 år. Og neste gruppering er da 8-9 år. I denne karusellen totalt så er vi 500 løpere nå i år. Når det gjelder klassen for funksjonshemmede, så har vi 15 deltakere i år. Etter at vi da startet opp med en egen klasse for funksjonshemmede for 3 år siden. Og det kommer flere og flere hvert år, og det er vi veldig glad for. Da skal vi fra Jessheim til Drøbak. Da vil jeg på vegne av alle sammen åpne Frogner-Jannen 2012. Hva har du vært med på i dag? Jeg har vært med på sånn litt 200 meter og kasting av ball og fotball. Nå er det bare 50 meter igjen, kom an! Heia, heia! Flyende catch! Og kom an! Litt igjen! Hva har dere vært med på i dag?
Nei, vi har vært med på løping. Og så har jeg fått ballen I mål. Og så skal jeg spille basket etterpå. Og så skal jeg spille håndballkamp. Og skyter. Der! Oi, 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 jubel! Hva har du vært med på I dag? Jeg har vært på stafett og løping. Løpt hele banen. Og det var kjempekoselig å være her. Og se på så mye folk og mennesker det var her. Har du vært med før? Ja. Jeg har vært med før, ja. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Bra, Erlend! Og det 35 sekunder igjen! Kom igjen! Ja, Thomas! Og det så jevnt, så jevnt! Å, kom her, siste innspurt da, Thomas! Kom her, Erlend, siste innspurt! 3, 2, 1, stopp! Oi, oi, oi! Og mine damer og herrer, Erlend hadde 780 meter, og Thomas 790 meter! Vi har I flere reportasjer sett at private har startet opp bedrifter for å gi utviklingshemmede en meningsfull arbeidshverdag. I Halden har 3 utviklingshemmede overtatt Norges eldste konditori, som de driver selv. Velkommen til Erlandsens konditori. Jeg litt sjef, og så det også noen som sier hva jeg skal gjøre. Og... Hvordan synes du det da? Morsomt. Dette et bakeri som eies og drives av 3 utviklingshemmede I samarbeid med pårørende og ansatte I avlastningssenteret Fritida. Jeg hadde en idé om å skape arbeidsplasser da. Ideen om et hjemmebakeri startet I et uthus på avlastningssenteret. Og med en personlig assistent som var baker, ble veien til oppstart kort. Vi begynte å bake litt på kjøkkenet der oppe og sånn. Men så begynte vi å tenke, nei, dette ligger litt tungt til. Vi må nok litt nede I byen. Vi har lyst til å synes litt mer. Og bli en naturlig del av Halden. Og så kom da Erlandsens konditori til salgs. Det hadde vært stengt her en stund, og så nei, vi satser og etablerer oss I byen. Og etter måneder med opppussing, forberedelser og øving på driften, kunne de I august gjenåpne gamle ærverdige Erlandsens konditori midt I Halden sentrum. Vi må ha gjestene inn her. Det går ikke an å lære å servere hvis du ikke har gjester. Det går ikke an å drive og bake hvis vi ikke har kunder som kjøper det. Så vi sa vi hopper litt ut I det. Og så tar vi veiledning og opplæring samtidig som det drift. Når starter du på jobben om morgenen? Klokka 8. Da begynner jeg å gjøre sånn alt klart, og så først så begynner jeg å inn, og så skifter jeg. Mm. Og så setter jeg meg ned og spiser litt frokost, og så skifter jeg. Så jeg ut, og så gjør jeg alt klart. Da lader jeg rundstykker, horn og sivertabrød. Jeg går på Riese Midjerådene. Vil det da si at du tar en utdannelse I forbindelse med denne jobben, eller? Ja. Hva skal du bli? Tenkte jeg som blir tatt, og så var jeg utplassert her. Hvordan det å ha egen arbeidsplass? Morsomt. Hva synes du mest morsomt da? Bate og lade rundstykker og servere. Jeg synes jo at det generelt sett har vært lite meningsfulle arbeidsplasser for personer med en utviklingshemming. Og Halden ikke noe unntak. Det nok ganske likt over det ganske land. Og så at nei, vi må skape noe mer meningsfullt, noe de har lyst til. De går på videregående og lærer, og så får man ikke praksis, så kommer man ikke ut I yrket etterpå. Nå kommer de rett I marsje. Kom igjen! Jeg lurer på om du kan si noe om du synes det vanskelig å drive konditoriet? Ja, jeg synes det vanskelig med å holde på med penner og tasser og
ved hvor mye de skal betale og hvor mye de skal ha igjen. Men prosjektet tar høyde for slike utfordringer og tilrettelegger ved å utvikle nye ting som skal gjøre arbeidsdagen så enkel som mulig. Nå holder vi på å utvikle en ny kasse, ikke sant, til å kunne betjene, fordi at nå blir det kasse med bilder på, og ikke tekst, ikke sant? Ja, fordi at det noen som har lesevansker, og da får man bilder i stedet, og så har vi tanken da, at da får vi nesten en betalingsautomat, sånn at dette må veksle og sånn, det blir heller ikke noe problem, så det sånn, utvikle litt sånne hjelpemidler etter hvert som vi går fremover. Det faktisk Norges eldste konditori fra 1865, og det sitter nok litt i lokalmiljøet her. Det litt av folkesjelen. Derfor har det vært viktig å ta vare på de gamle detaljene. Gulvet her det opprinnelige fra 1865. En del av veggen ute i salgslokalet her også tatt fram. Vi bruker litt av de samme kakene og litt av det samme som har vært her tidligere. Hvilke tilbakemeldinger har du fått da? Veldig, veldig bra bakmeldinger. At de synes det godt og hyggelig og smaker godt. I dag har Erlandsens tre ansatte, men med stor pågang kan det bli aktuelt å få med flere. Totalt fem, tror jeg, som skal få det som en fulltidsbeskjeftigelse og drive firma selv. Så de skal være driverne og hovedaksjonærene. Litt av min idé da, og som jeg støtter dem på, det å kanskje få en av de som kan ta litt av kontorarbeidet. Ta faktureringer og bestillinger og betale. Og vi har jo aktuelle kandidater der som dyktige på det. Og så kan gå inn og styre litt og administrere litt av virksomheten også. Målet at veilederne skal trekke seg ut etter hvert, slik at bedriften og eierne skal stå på egne ben. Kanskje ha en, nå har vi jo en fagbakemester, kan du si, sånn at vi, og den vil nok alltid være der. Men så at vi kan mestre det andre i stor grad selv, med lite bistand, det målet. Tanken det at da skal man også kunne leve av det, og ha det som en inntekt i stedet for uførepensjon. Målet det, så du kan si to av brukere nå har en uføretrygd, mens tanken at den da skal kunne reduseres. Da man ser at dette går livlaget, og det håper vi jo det blir da, vi har veldig stor tro på ideen. Virksomheten heter Dagtie AS, og skal være den første av flere filialer som skal komme etter hvert. Vårt mål her i Halden er at vi nå de fire første årene skal skape en ny småbedrift for utviklingshemma i året. Hvert år, ja. Sånn at da har vi tanke om fire nye bedrifter fremover. Jørn håper at flere lar seg inspirere til å starte lignende bedrifter rundt om i landet. Det jeg ønsker at det kan inspirere andre til å gjøre noe lignende. Ja. Til at vi får små bedrifter og ikke store gettoer for utviklingshemma. Liksom. Vi tilbake om en uke. Og følger du med da, får du se mer av dette. Det ikke hver gang man sitter i selvlysende ballbasseng. Her kunne jeg ligget i hele mitt liv og bare slappet av. Vi ses. Ha det riktig så bra så lenge.